Ja, oppkjøringen har vært egentlig ganske normal. Jeg har gjennomført de vektene jeg skal hele veien. Eneste har vært litt mer trøbbel med benkpress med skjorte. Det er jeg egentlig ganske vant til. Ellers har jeg vært på 3,75 i knebøy og 2,60 i benkpress og 3,30 i markløft. Så markløft har jeg vært litt høyere, så der sikter jeg på en pers, men de andre er jeg litt mer usikker på. Og det jeg har slitt med underveis, det har vært litt med kroppsvekt. Jeg er vant til å ligge over klassen min, og måtte bante ned, men nå har jeg liksom vært helt nede i 112,9 på trening, og det er uvanlig for meg, så føler jeg har spist normalt og sånne ting, så det har vært litt vanskelig å ta tak i mot slutten. Men kroppsvekt er nå ganske bra, 118-119. Hvor lang tid Det er egentlig et stevne som jeg har gått med litt senka skuldre. Jeg har ikke tenkt så mye på hvilken plassering jeg vil ha, eller konkurrentene mine, fordi jeg har liksom ikke Jeg tenker mest på Stavanger i år og VM på hjemmebane. Så jeg tar med meg EM på veien, og så skal jeg gjøre det beste ut av det, bare. Så kommer til konkurransen med ganske senka skuldre og bare prøver å løfte det jeg blir sendt på av vekter, og så får vi se hvordan det holder. Men håper at jeg skal komme opp mot topp fem, og så har jeg lyst på en medalje i enten knebøy eller markløft. Og på VM i Puerto Rico i fjor så klarte jeg en bronse i markløft, så det er litt mål å få til nå også. Og så har jeg veldig lyst på 3,50 i markløft. Så det har jeg hatt oppe én gang, men da ble jeg underkjent på nedoverbevegelse 2-1. Det var kanskje en nedoverbevegelse, men jeg var veldig liten, så jeg tror jeg skal sette den vekta hvis bare treffer litt grann bedre. Ja, nei, vi er veldig gode kompiser. Og det er veldig bra for meg å ha en som ligger rett over hele tiden. Og det virker som han har på en måte løfta nivået sitt litt ettersom jeg har kommet nærmere òg. Så det fungerer veldig bra, men jeg forventer jo egentlig å passere han snart. Og det tror jeg kanskje han også ser at kommer. Og det var Ja, få se. Jeg håper å klare det i Stavanger. Eller på NM. Eller EM. Men han er en veldig ålreit type, og vi fungerer veldig bra på lag og i samme klasse. Vi backer hverandre. Men vi la om treninga mye. Og gått fra å trene Typiske øvelser vi har fjerna, er tung, vanlig, klassisk markløft. Fjerna på kloss-varianter, som stresser ofte ryggen litt mer. Og så lagt inn mer sakte varianter og senka reps-antall på arbeidsøktene til aldri over 3 reps i både knebøy og markløft. For å kunne holde maksimal fokus på hvert sett, at man ikke begynner å tyne reps og det går utover teknikken. Så vi har lagt om treninga lite grann og beholdt egentlig samme oppsett helt siden begynte opptreninga etter skaden. Så det har fungert, det. Jeg har jo persa etter jeg var sleit med ryggen, så det fungerer bra nå. Jeg har ikke kjent noe ryggsmerter nå i oppkjøringa. Har egentlig vært nesten 100% frisk hele veien, bortsett fra sånn vanlige, typiske smerter som jeg får litt i lår, litt i albuer, litt i bicepshester. Der sliter jeg alltid litt med, men det går helt fint. Nei, oppkjøringa har vært veldig bra. Jeg har vel aldri Eller iallfall mange år siden jeg har hatt en så bra oppkjøring som jeg har hatt nå. Ingen skader. Så jeg føler faktisk at jeg fikk en forkjølelse rett før 2 uker før stevnet. Men det gikk fort over, det. Ellers har jeg fått trent veldig, veldig bra. Så jeg tror og håper sjøl at det blir et bra stevne. Og jeg syns det er utrolig kjekt når Jørgen er kommet etter han kom opp fra junior, og jeg fikk konkurrere med han over mange år. Jeg konkurrerte nærmest alene, og jeg liker konkurranse. Så jeg syns det er kjekt at vi har en fair og bra konkurranse mot hverandre. Og la den beste vinne.
den sterkeste. Og det jo meg selvfølgelig. Så vi får se. Det ser ut som begge i bra form. Og jeg har vært oppe på god vekt på trening. Jeg fikk som sagt en liten down etter jeg ble forkjølt. Men jeg startet på det jeg var før jeg ble syk, og jeg startet på det høyeste jeg har startet noen gang. Så kan den jo bare gitte seg frem til hva det blir. Men jeg tror det blir bra. Hovedmålet er selvfølgelig VM. Dette er jo bare en del av oppkjøringen mot VM. Men jeg liker å... Jeg liker ikke å stille på stevne og være 90%, jeg vil være 100%, så jeg gir alt for det.